Hei og velkommen til Mat fra Rosenberget. I dag skal vi lage en skikkelig god og gammeldags klassiker. En klassiker som jeg vokste opp med. Vi hadde den til middag hver eneste bidige onsdag når jeg var liten. I dag, damer og herrer, skal vi lage plukkfisk. Plukkfisk er en kjempeenkel rett. Den består egentlig bare av potetstapper og fisk. Det som vi gjør da, vi bare koker poteter, har i melk, salt og pipper og smør som vanlig når vi lager potetstapper. Jeg velger å bruke en seiblokk, sånn vanlig frøsen blokk, og så topper vi det hele med litt sprøstekt bacon og litt vårløk eller gressløk eller purreløk eller det du måtte like best selv. Jeg hadde litt vårløk i kjøleskapet, og det kan være lurt å bruke det opp i stedet for å hive det. Nå skal vi lage plukkfisk. Det kan være skikkelig tricky å få denne her opp i beder, og det er hensiktsmessig å dele den bitte litt opp. Og da velger jeg bare å ha 2 gode kniver og prøve hvilken som fungerer best. I tilfelle det skulle bli vanskelig å dele den opp, så har jeg alltid en liten brødkniv på lur. Det er et lite triks. Da er det løken som står for tur, og du velger selv hvor mye løk du skal ha oppi. Pass på å bare få av det verste av løken. Du trenger ikke ha det med. Så er det bare å hakke den opp i små ringer egentlig, for dette skal vi bare blande litt inni, og så skal vi strø litt oppå bare for garnityr etterpå. Det som vi skal ha oppi selve plukkfisken, det kan være lurt å hakke i litt mindre beder, sånn at det blir litt mer behagelig og bedre å spise. Pass på å ikke knuse løken da, den er veldig skjør. Da har potetene kokt seg møre, og da må vi hive av vann i de, akkurat sånn som vi gjør i alle mulige stapper. Skikkelig triks der. Det første jeg vil gjøre da er å ha margarin nede i gryta med alle potetene. Det er egentlig bare for å få det til å smelte godt nedi. Her igjen er nøkkelen. Mye fett, det gjør jeg god stapper. I og med at disse har vært frøsne, så velger jeg å legge de oppi sammen nå med potetene, sånn at de får tine seg bitte litt mer. Det er kanskje ikke helt stuerein, men det er et husmortriks. Nå har jeg skåret opp baconet i små beder, og det ultimate hotelltrikset på bacon, det er å ikke steke baconet med smør eller annet fett i panna. Det er så utrolig mye fett i selve baconet fra før, at det holder lenge etter stekinga. Da skal vi i gang og mose sammen plukkfisken, og da er det bare å begynne på godt gammeldags vis. Klemme på med håndpresseren. Det er jo den jeg liker best likevel. Da skal vi ha litt melk oppi plukkfisken, så at det blir mer lignende
potetstapper. Vi venter litt med salt og pepper til sist da, for å blande det godt sammen med poteter og fisken. Skikkelig salt er viktig, selvfølgelig. Nå er potetene ganske usaltet, så ha gjerne oppi litt salt. Og så den velkjente peperen. Røre godt, sånn at det blir jevnt fordelt. Nå skal vi bare la dette her ligge og kose seg litt i gryta, la det få koke, la fisken få koke litt inn og bli skikkelig gjennomkokt. Imens så kan vi sette oss ned og slappe av litt. Dette her er ikke akkurat en heksakunst å lage, men det er en hverdagsrett. Den er kjempegode, og du kan spise masse av den. Hvis du liker å lage mat, så foreslår jeg at du fortsetter med å følge med på disse videoene. Mat fra Rosenberget har i dag lagt plukkfisk, som er en eldgammel tradisjon, i alle fall i min familie. Nå skal jeg ha meg litt plukkfisk.